om jeg husker det. Med den der litt klamme svettlukta som kommer på kjøredressen. Vått her til og med på armene. Vi må jo bare børste støv av videolagingen, så vi klarer å få til. Endelig kan vi kjøre i Sverige igjen. Så følg med, så får vi se om vi klarer å lage en helt OK video. På tur mot sykkelen har regnet litt mens arbeidsdagen har pågått. Men satser på tørt vær nå. Link opp med Trygve på Vestby. Så da er det bare å få selv på. To dataguruer som prøver å få til noe opplegg her nå. Det blir nok svensk-knappen. Altså, det skal være et eller annet lettvint opplegg som Trygve har kommet på, men jeg vet ikke hvor lettvint det var. Nå begynner han å demontere hjelmen sin nå. Det blir nok tegn og signaler. Det spørs det. Helt stopp på E6. Det viktigste som går an å gjøre, å banke motorvei. Jeg blir glad av sånt, Trygve. Ja. Her er jo reneste godtebutikken, det. Hvor er det alkoholfrie vinene som han har sett? De tror jeg der bortpå er det alkoholfritt der. Ja. Da, det var dit du skulle, vet du. Jeg skal bare ha sprit. Shit. Asiatiske favoritten er. Ja, det blir en ching pao pao, en pattai, og ekstra ost. Med ekstra ost. Og bernese. Og bernese og bacon. Da har vi fått linka opp med Kjetil og Tor Egil. Bort her til og med på armene. Det er ikke så lett å få tak i den der lukta der. Nei. Den er jo ganske sjelden. Du må faktisk jobbe for å få tak i den. Jeg vet hva faen er. Italia eller franske Riviera og sånt. Vi setter på franske Riviera. Jeg bare henger på. Ja. Men ser dere rådyrene, eller? Ja, jeg har sett tre. Ja, du er mørkredd, så vi kom frem nå. Smak på en alkoholfrie rosévin som en Stein har kjøpt favoritten din. Jeg gleder meg at det er ingenting som slår alkoholfri rosévin, faktisk. Det er kanelen du blir så glad av. Ja. Ja. Dere er jo trygge, dere har jo sikkerhetsbelter begge to. Ja. Jeg oppdaget plutselig at jeg ikke har noe sikkerhetsbelter, da ble jeg litt redd faktisk. Ja. Du har jo sikkerhetsvest. Har du det? Er det gul? Ja. Redningsvest kalles det forresten. Ja. Da flyter jeg kanskje. Da har vi 50 aldri fra i går. Ja. Rei, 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 rei